Sovrum, og så går vi inn på kjøkkenet her, hvis alle kan komme etter å stille seg opp. Dette var altså kjøkkenet, er alle med? Kjøkkenet i prestegården, og her ble det laget veldig mye mat, for det skulle være nok av mat alltid. Det var kirkekaffe og store gjestebud på denne store gården. Så tjenestepikene hadde nok å henge fingrene i, og det er rart å tenke på, men for 100 år siden så sto det kanskje en ung, vakker tjenestepike akkurat på dette stedet. Hun var kanskje bare 18-20 år, og hun sto og koste seg og lengtet ut av vinduet og speidet etter sin elskede gårdsgutten. Han var altså en lyslig gutt, deilig gutt, på bare en 18 på 28 år, og de var nyforlovet. De skulle gifte seg, og han hadde kjøpt en liten, smal, ganske billig gullring egentlig, fra David Andersen, som pant på deres store kjærlighet. Men mens den stakkars uskyldige tjenestepiken står her og elter brøddeigen som mjølet fyker omkring henne, så kommer plutselig presten inn. Hjelp! Hun skvetter. Men presten, han er en stor, mystisk, merkelig prest egentlig, med mørkt hår og svære svarte hår ut av nesen og svære armer. Og han kaster seg over tjenestepiken, tinger henne bakover med mjøl, som mjølet fyker om henne, og grafser opp til kjolen på henne, og griper henne og sier: Kom til kammerset mitt i kveld og ta med deg en rød vin, ellers så ligger du tynt an, og kom etter at prestefruen har gått til ro. Jeg kan ikke tilhøre en annen, sier den fortvilte tjenestepiken. Jeg tilhører gårdsgutten. Vi skal gifte oss. Vi har tatt opp et lån på over 2 mil, og vi skal flytte til Bjølsen i neste uke. Jeg kan ikke. Jo, du må gjøre det. Du må la meg få lov. Hvis du kan kysse ham, så kan du vel kysse meg også. Ja. Jeg skal tenke over saken, sa tjenestepiken fortvilt. Hun vred seg i vonde. Ja. Men da kunne jeg kanskje tenke meg en stekeovn med keramisk topp og en litt stor ring fra David Andersen. Så skulle jeg vel alltid kunne tenke over saken. Den gale presten, han fikk ikke noe, han kastet seg over henne. Ja, men ta med deg! Ta deg disse motbydelige, lange, trange strømpevoksene og kom opp på kammerset mitt! Ja, og slik gikk det. Og ja, kort og godt, møtet får følger, og tjenestepiken, hun fikk en sønn, en svær slamp av en gutt som bare går og slenger, men i hvert fall hun flyttet alene opp til Bjølsen, og det ble ganske hardt å leve, og jeg mener hun prøvde å få tak i denne gårdsgutten da, som hun egentlig var ganske glad i, men han var liksom bare som sunket i jorden egentlig. Hun prøvde å få tak i ham med sms på chattestedene hans, hun skrev masse mailer, men han var som forduftet, helt stille som i graven, og jeg mener, man kan jo skjønne også, kan jo egentlig skjønne han ganske godt, så jeg mener, går det an å være så idiotisk? Ja, nå kom det, hun fikk som ført igjen til hvert fall, men heldigvis så løste det seg til hvert fall, hun fikk jobb som guide. Ja, nei. Nok om det. Vi skal nå ta en titt inn i dagligstuen her, eller storstuen, bare følg her.